heldagsskole med fysisk aktivitet, leksehjelp og mat. Hørt det før, sier du? Ja, det har du. Så hvorfor skal vi høre på SV denne gangen? Blant annet fordi heldagsskolen er svaret på den skolen Torbjørn Røe Isaksen vil ha, hevder Audun Lysbakken. Så får vi se om kunnskapsministeren er enig i det da. Velkommen til Politisk kvarter, der Lysbakken og Isaksen sitter klar. Noen gang prøver altså SV å gjøre heldagsskolen til en vinnersak i en valgkamp. Og i dag gir SV-lederen ut en liten bok på Manifestforlag, der han grunngir og utdyper disse visjonene. I boka bruker han retninga regjeringa sjøl har meisla ut på skolepolitikken som argument. Du skriver, Lysbakken, at den nye skolen trenger en ny skoledag. Forklar det resonnementet. Det skjer nå store endringer i debatten om læring og kunnskap, både i Norge og internasjonalt. Vi har hatt en stortingsmelding der et bredt flertall har slått fast at vi må gjøre den norske skolen mer praktisk og variert. Vi må bort fra overflate læring og bli flinkere til å lære barna våre å lære. Og det er enighet om at vi må prøve å endre læreplanene i den retningen. Men hvis vi virkelig skal få til et sånt bredere læringssyn, en skole der alle barn kan lykkes, en skole som ikke gir opp et eneste barn, der alle kan lære og trives, så må vi også endre organiseringen av skolen. Det aller viktigste er flere lærere, så det blir mer tid til hvert enkelt barn. Og så ønsker vi å utvide skoledagen noe, ta tid fra SFO, som er dyrt og av varierende kvalitet, og den tiden ungene bruker på hjemmelekser i dag, og bruke den tiden til å skape en mer praktisk og variert skoledag, der det blir mer tid til praktisk-estetiske fag, altså til det å lære gjennom å gjøre ting, til kunst og kultur, der det blir mer plass til fysisk aktivitet, der det blir plass til sunn mat, og der det blir plass til å gjøre leksene på skolen med lærere til stede. Det vil skape en skole der flere barn lærer, der flere barn mestrer, og der flere barn trives. Men mer praktisk læring, mer variert læring, lære og lære, hva er logikken i at en må ha en lengre dag for å nå de målene? Fordi det i dag ikke er nok tid til å få et sånt løft for en mer helhetlig skoledag, og fordi tiden er overmoden for å organisere skoledagen annerledes. Dette er egentlig ikke en debatt om hvorvidt ungene våre skal være mer på skolen, for de er jo der allerede. Det er en debatt om hvordan vi skal organisere den tiden ungene bruker på skole og skolearbeid på en bedre måte. Og hvis vi tar av SFO-tiden og fjerner hjemmeleksene, så kan vi skape en mer praktisk og variert dag. Da lager vi en bedre læringsdag for elever. Vi lager en bedre arbeidsdag for lærerne, og så vil vi jo også bidra til å løse tidsklemmen for familiene, for da har ungene fri når de kommer hjem, og det vil skape en bedre hverdag for både barn og voksne. Kunnskapsminister Torbjørn Røe Isaksen fra Høyre, du har lagt frem en stortingsmelding, og du har fått et stortingsvedtak som former fremtidsskolen med, som Lysbakken er inne på, djupere læring, færre mål, et bredere læringssyn. Har Lysbakken rett i at en ny organisering faktisk kan gjøre det lettere å nå disse målene? Nei, jeg mener at han ikke har det. Fordi at vi er da enige om, eller Stortinget har vært enige med oss, om at det er viktig for eksempel med dybdelæring. Altså Høyre, som er et parti som alltid har vært opptatt av læring, er jo også opptatt av læring som sitter. En helt naturlig konsekvens av det. Det var faktisk rørende semi om dette i dette studio. Det jeg er bekymret for med Sosialistisk Venstreparti sitt forslag, det er jo for det første at det blir et pålegg om at barna skal være lengre på skolen. Og nå er det sånn at mange bruker skolefritidsordning, særlig i de store byene, men det er ikke alle som gjør det. Men det andre er også at jeg er veldig redd for at Sosialistisk Venstreparti vil skape en slags halvveisskole. For det, hvis du skal, jeg mener at det er veldig viktig nettopp fordi at læring, kunnskap er det avgjørende i skolen, at barna får med seg det de skal. Så er det viktig også at vi hegner om det at skoledagen, det er fagtimer, det er kvalifiserte faglærere, det er faglig innhold som skal styre det. Det SV egentlig foreslår er jo å gjøre om skoledagen til en slags blanding av skolefritidsordning og skole. Og det tror jeg er en dårlig idé. Ja, det kan kanskje gjøre at flere elever er lengre på skolen og på den måten hjelpe foreldrene med tidsklemma, men at det skal bli mer læring igjen for deg, det tviler jeg på. Men det han primært drar fram er jo flere lærere, mer tid.
kan en nå mål om djupare læring uten hverken flere lærere eller mer tid da? På, i noen fag så trenger vi også mer tid. Så det pussige er jo at Audun Lysbakken går jo mot, for eksempel når vi har styrket naturfag i skolen, som har veldig, veldig få timer, som gjør at det blir mye overflatelæring. Man ikke får tid til de spennende tingene som for eksempel eksperimenter. Har vi brukt penger på å gi flere naturfagstimer? Det sier Audun Lysbakken at det er de ikke for det er en styrking av realfag. Okay. Dette er det kan være at vi trenger flere timer i noen fag, men jeg mener at hvis vi skal ha en lengre skoledag, så må det være fagtimer. Og så er også for at vi skal ha mer fysisk aktivitet i skolen, men jeg er ikke for en type sammenblanding av skolefritidsordningen og skoledagen. Dette er halvveggs, Lysbakken. Ja, bare arrestere helt kort da. SV var for den ekstra naturfagstimen. Men det illustrerer egentlig hva denne diskusjonen handler om, fordi jeg tror vi må litt bort fra den diskusjonen om vi skal utvide skoledagen eller ikke. De fleste partiene er for en eller annen form for utvidelse. Spørsmålet er med hva. Skal vi ha enda flere tradisjonelle matte- og norsktimer, sånn som vi hører forslag om fra Høyre og Arbeiderpartiet? Eller skal vi bruke den anledningen til å skape en skole med en bredere form for læring, der også alle de ungene som for eksempel lærer best gjennom praktisk læring kan lykkes? Det handler om å få større rom for de praktiske estetiske fagene som blir stusselig behandlet av denne regjeringen, men det handler også om tid til å lære praktisk i de tradisjonelle fagene. Sogn og Fjordane er for eksempel et fylke som mange skoler lykkes godt med dette, der de bruker fysisk aktivitet til som redskap i matteundervisningen. De har matte- og engelskstafetter. Det er fantastiske resultater med den typen læring. Det er for lite rom for det i norsk skole i dag. Og jeg synes Røe Isaksen avslører seg selv at det er dette veldig smale synet på læring, der det å ha en mer praktisk skole, mer fysisk aktivitet og så videre, det er liksom SFO, mens skole bare er tradisjonell undervisning. Det er et gammeldags syn på læring, og det stikker i strid med de faglige rådene vi får fra ekspertene i dag. Men det er det jo ikke. Det er hverken et gammeldags syn på læring eller noe helt oppsiktsvekkende, for det jeg sier er jo at vi skal ha fagtimer og kvalifiserte faglærere. Hvis du skal få regnestykket ditt å gå opp, så betyr jo det at de som er ansatt på skolefritidsordningen i dag, vi måtte ta for eksempel skoletimer. Måtte ha for eksempel mattestafetten, og mitt poeng er at hvis du ønsker, jeg mener at det kunne vært en god idé for eksempel med flere mattetimer, særlig på ungdomstrinnet, hvor det er også i dag alt for få, også for å kunne legge til rette for mer variert undervisning. Men det er jo ikke det som er forslaget til SV. Forslaget til SV er å gjøre en lengre skoledag for alle obligatorisk. Og så har det også en annen side ved seg, og det er at selv om jeg er veldig for skole, og veldig for at du skal ha, og vi har økt med for eksempel nye naturfagstimer, så er jeg også skeptisk til at vi skal innføre en obligatorisk skoledag for alle barna til 3-4-tiden eller 2, jeg vet ikke hva det skal, hvor lang den skal være. Ikke det i fordi tråd med sånn samfunnet nå? Jo, men for mange så er det det. Men det er jo også mange familier som ønsker at barna skal kunne komme hjem litt tidligere. Som ønsker at barna når skoledagen er ferdig skal kunne komme hjem, og hvor det passer best for dem. Så den A4-løsningen som SV har er jo for noen kanskje en praktisk, fordi at de allerede går på skolefritidsordning, men for mange familier så vil ikke det passe. Altså, men dette er en litt sånn, dette er en besnærende retorikk, men i realiteten så går jo også Høyre inn for å utvide skoledagen, og vi har akkurat den samme effekt, vi bare utvider skoledagen med andre ting enn det vi vil. De skryter mye av at det er flere timer i Oslo-skolen for eksempel. I dag er det jo sånn at mange av de barna som ikke er SFO, er de som hadde trengt det aller mest. Det viser seg jo når byrådet i Oslo, utrolig bra synes jeg, har innført gratis kjernetid i aktivitetsskolen, Oslo sin SFO. Deltakelsen øker voldsomt. Mange blir holdt utenfor i dag, fordi de ikke har råd. Med vårt forslag så vil vi lage en gratis og god dag for alle. Du hevder til og med denne boka at bedre lærertettleik og bortfall av heimelekser vil minske sosial ulikskap. Hvordan vet du det? Jeg er helt sikker på at en skole der det blir mer tid til hvert enkelt barn, sånn som flere lærere vil gi, og en skole som gjenreiser respekten for den praktiske læringen, gjør at også de ungene som lærer best på den måten, møtes med respekt, kan trives, oppleve mestring, vil gjøre at flere lykkes. Jeg tror mange vil være enige med meg at det er sunn fornuft. Mer tid til å følge opp alle, og en mer variert skole, det vil bidra til en skole som ikke gir opp et eneste barn.
her kommer jo til noe av kjernen I forskjellen mellom Sosialistisk Venstreparti og Høyre, for det at vi fysisk aktivitet bra, variert undervisning bra, men alt handler I siste instans om kunnskap og læring. Barna skal være trygge på skolen, og de skal lære det de skal. Og SV har jo også mange andre forslag som trekker I stikk motsatt retning. For eksempel så skal de jo demontere hele systemet vi har for å nettopp kunne si noe om resultatene I skolen. For å kunne si at om norsk skole går I riktig eller gal retning. SV ønsker å fjerne hele systemet med nasjonale prøver som gir kjempeviktig informasjon både til lokale politikere, til foreldre, til andre som opptatt av skolen. Så I bunn og grunn så jo SV sin politikk en politikk for å lage en lengre skoledag med en type halvveisskole, men så fjerne mange av de aller viktigste verktøyene vi har for å sikre at elevene lærer det de skal. Men med din politikk vil det fortsatt være et krystallklart skille da, mellom skole og ja, SFO og ja, ikke noe integrert. Ja, men det betyr ikke, altså jeg også for eksempel mer fysisk aktivitet I skolen, men jeg ikke for at du skal oppheve skille mellom skolefritidsordning og skole. Og for øvrig I denne saken også, så det jo sånn at den største lærerorganisasjonen, Utdanningsforbundet, har også uttrykt bekymring over akkurat det samme, rettet mot SVs forslag. De fleste elementene I fremtidsskolen, som altså flere lærere, en tillitsreform I stedet for målings- og konkurransehysteriet, og en mer praktisk og variert skoledag, både de fleste lærerne veldig for, og det veldig tråd med de anbefalingene du selv har fått fra de som kan mest om skole I Norge, men som du ikke følger. Ikke helt et moderne syn på skole, som vil gi mer læring, og bidra til sosialitet. Takk til Audun Lysbakken og til Torbjørn Røe Isaksen.